Jakten på kjærligheten, avslutning i går, og finale, og Geir Skau anmelder severen som har gått. Nå er jeg veldig spent, kjenner jeg. Personlig, så har ikke jeg sett så veldig mange av disse programmene. Men morra mi har det. Hun har sittet klistra i går, var i finale, og den måtte hun se på og fortalt av. Mm. Så da fikk jeg ikke sett noe annet. Og det som jeg tenker på, det har liksom blitt sånn... Jakten, Roar, Jakten, Ås og Jakten, ja. Det skal være litt sånn jovialt. Jeg vet ikke om noen som har sett på det, bortsett fra mora mi da. Ja, det er nok noen som har gjort det altså. Men i går var finale. Jakten, Linda avlyste planlagt tur med Kjell Åge, er overskriften på TV 2 om akkurat dette brennhete tema. Det blir vel sjeldent noe særlig. Vi leser jo sjeldent om noen sånne par som er liksom, ja her, nå venter de sitt tredje kjærlige jaktenbarn og sånn. Det er jo ikke det. Nei. Det er jo bare grasjende bønder. Sjeldent har blitt noe særlig på, som prøver så godt de kan. Det virker på meg som sånn siste mulighet for å få en beta. Synes dette er tung journalistikk fra Geir Skau. Du innrømmer først at du ikke har sett en skit, og så bare går du rett inn i... Jeg har sett på det før. Er det samme ulla? Det er akkurat det samme, det er bare forskjellige bønder. Eneste morsomme var et år var en homobonde. Da var det gøy. Men skal du gi noe ternekast uten å ha sett det? Da gir vi det. Jeg gir det en klar sekser. Ja, det er jo det det dreier seg om. Ja, det... Og det er så kleint, de sitter der og skal spille gitar og underholde de der damene. Det er ett par faktisk som har blitt litt greie på her. Men de skjulte sine følelser for tv-seerne. Så når kameraen var skrudd av, da banger de på. Ja, men når du var på tv, da var det bare grønne slagstøvler og hønseoppdrett. Ja.